kjøss, gi meg en ny vår. Nei, altså når du først klar til å finne noe som ditt eget, som litt unikt, så må du ikke fucke med det, altså. Hva? Vi bærer på slutten, stopp. Ja. Jeg mener vi kjører et helt take til. Ja. Vi trenger ikke prøve å være... Vi trenger ikke prøve å være sånn YouTube Coldplay-band. Vi har med noe eget. Ja, det er ikke så distinkt. Er det headsetet jævla bra, egentlig? Det virker ikke så bra. Men ikke ditt til den perfeksjonismen i hvert instrument skal funke, da, en helhet. Det må ikke bli for bra. Det blir liksom ikke, selv om det er høyt, så blir det jo ikke tydelig. Kaiser er noe annet. Litt på siden av... Det mener jo alle band om seg selv, men vi mener også det. Det er jo tredje gangen at vi er i Duper med Jørgen, som produsent og lydmann og veileder. Og det er ganske klart den beste gangen så langt på alle måter. Er det slesk? Ja, det er jo dritsleske. Det er derfor de liker det. Det er det vi vil ha. Det rister det underlivet. Er du klar, du? En gang til, tøffa. Hello, soldier. Ikke bare vibrerer. Hello, soldier. Are you ready, you fucking wanker? Jeg føler vi har en sånn... Vi har en visjon denne gangen igjen, sånn som vi hadde første gang på debutalbumet, da hadde vi det. Veldig sterke visjoner om hvordan vi ville det skulle være, inn til minste detalj på alle plan. Enten det var i musikken, eller i uttrykket, eller i form og farge, eller nettside og alt. Vi visste akkurat hvordan alt skulle være, og det visste vi ikke på oppfølgeren. Heavy Paint, den kom litt brått, så da hadde jeg ikke rukket å bli kommet opp og ha en sånn helt klare visjon på hvordan den burde bli da. Jeg føler den et resultat av det vi trodde vi kunne, liksom, mens de virkelig gode platene og musikken og kunsten tror jeg kommer, blir best når du ikke lage det utifra hva du tror du kan, men at det kommer litt innenfra da. At ikke du har reknet deg ut til hvordan du skal gjøre dette her. Og litt sånn vi gjorde det der da. Litt sånn formel på det. Jeg trodde vi hadde forstått en eller annen ting som gjorde at det, ja, vi tror vi vet hvordan vi skal gjøre det. Men sånn gjorde vi det da, og da ble det litt sånn... Det føltes helt rett da, og sånn, og vi er fremdeles godt fornøyde med halvparten av det, og vi er fremdeles godt fornøyd med halvparten av debutalbumet, men den målet er å bli fornøyd med hele, et helt album en gang. Det viser seg alltid et år og to etterpå at du er egentlig fornøyd med bare halvparten. Så denne gangen har vi hatt, altså det er tre år mellom Evy Pint og den her, og det er nok tid til å liksom virkelig komme opp med ifra dag en der, men når du lager den første sangen til den neste plate. Sånn, så i vår verden så er det litt av en utfordring, fordi vi driver jo med innovativ alternativ rock på norsk, med da et eget uttrykk både i instrumenteringen og musikkstil og språk og alt det der. Og så er det ingen andre som holder på med det, så det er ingen andre som driver og utvikler det for oss. Vi tar bare utgangspunkt i det vi har gjort før, ikke det andre har gjort. Så vi er selvfølgelig påvirket av all annen musikk som finnes, men vi er jo opp med en kombinasjon som er da Kaizers Orchestra musikken. Det er ganske annerledes denne gangen. Jeg er vant til å på en måte spille inn alle songene, bare sånn pang, pang, pang med kompet, og så kan jeg bare gå. Men nå må jeg sitte og vente mellom, liksom vente på at alle skal spille inn alt. Så det blir, kan jo til tider være en utfordring for en sånn person som meg. Men det er jo også rimelig ok å se på en måte utviklingen i sangen og på en måte få med seg alle fasene. Så det skal vel ikke klage for mye.
Det var jo, jeg hadde en fin debut I går, da fikk jeg lov å sitte inne I studio. Det nesten første gang jeg har fått lov til. Liksom inne med miksepulten og spille, liksom. Det en ny erfaring som fin har med seg I livet. Jeg engasjerer meg. Det derfor man har masker på ham på scenen, da, for at han kanskje sliter sånn. Man har blitt så mye flinkere da, som band. Da. Å spille sammen og forstå hverandre musikalt. Jeg bruker ingenting tid lenger på å formidle ideen min til bandet. Og så at de forstår den, og så gjør noe med det. Okay. Og gjør det bedre, liksom. Jeg tror at vi har liksom energien fra den første platen og tyngden fra den andre kombinert her. Bare spill litt til. Spill tommegreiene, da. Det må høres ut som, du skal jo legge inn, for det høres ut som en sånn jævla maskin. Og så legge inn sånn der, du skal sample en buss når han parkerer. Så blir det liksom den der, han er... Ja. Nå begynner det å nærme seg at det faktisk skal gjese ut, og det er det handler om. Hallo, her det jo Carl. Det viktigste instrumentet. Ah, Johanne! Alt for høyt. Alt for høyt, ja. Au! Ah, Johanne! Fortsatt litt høyt. Vokalen så stygt at du bare skulle lære. Ah, Johanne! Ja, ja. Takk Gud og takk! Æsj! Så spel lite sommar alla man då. Nej, kom igen så. 1 2 3 4 Og lagt opp til å ha det veldig kjekt denne gangen. Og ikke stresse og alt det der, og ha nok tid og korrekt sånn timing på alle ting. Sånn som at det går 3 år mesten mellom den forrige til nå. At vi har sluttet å turnere for et halvt år siden. Og nå vi I studio, så de siste halve årene har vi ikke spilt. Vi har bare kvilt og tenkt det som komponert og øvd. Ah, mal.
Og så må melodien igjen ta syng litt igjen. La da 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 la da da la da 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 da. Hva behager? En gang til. Jeg brukte vanvittig lang tid på å lage den første sangen til den tredje plata, fordi den skulle jo da si, den må jo da toppe alt du har gjort, og så skal den definere da hva som den nye ideen til den neste albumen, og det var da lagde den Dieter Meiers institusjon på brukte en måned på å sitte nede i kjelleren på Mono og med et pumpeorgel bare, og så komponerte den. Vi øvde jo intenst rett før studio, og så har vi aldri vært så forberedt heller på sangene som den. Det er liksom den store tønnesoloen, det er en stor tønnesolo på plata. Dieter Meiers institusjon heter den. Så det er liksom, vi prøver å overgå alt vi har gjort av tønnesolo så langt, og det er vanskelig. Hele denne platen spinner rundt, kan du si, hvis du kan se det opp imot de andre to platene, så kan du si at dette er etterkrigstider. Med alle de mener som folk har fått, etter, de har blitt merket da, etter krigen og alt det der sprøve ting, liksom. Fortell verden, jeg er sjukt opptatt. Du min patron. La meg få stempel på Dieter Meiers institusjon. Legg meg inn. Så nå, noen har jo lagt seg inn. Andre blir tvangsinnlagt, noen vil ut, og noen kom slipper ikke ut. Legg meg inn!
Det er ganske komplekst da. Og så henger det ikke på greip. Så dette er lista over de sangene vi tenkt å få til på plater. Vi har mye mer, men det er de vi har velgt til å få til. Eller det er de som passer best som i en helhet til å lage en plate. Men tio har varit snill mot mitt hantverk. Lag ner stein för stein. Stopp på min terrasse. Styrt skryta på en dag. Jag har varit tuff mot min klasse. Knoken bein. Jag har gjort mina grepp och har samvittighet med regn. Stendig i rute, da. Vi må finne ut av teknikken her, da. Jeg vil ikke si at jeg har noe spesielt fett liv heller, som blir bare ute på turreise hele tiden. Jeg skulle gjerne hatt en skikkelig jobb, men nå er jeg her. Og gli, må gli med det, da. Bare gliding og kosing. Prøv en gang. Vi får prøve. Røykepitten først. Det er alt for lite smerte egentlig denne gangen her. Det er... Sist gang vi var i studio, under Evig Pint, da var det jo bare smerte. Veldig kledelige titel, Evig Pint. Da var det et par brudd, og det var kjærestebrudd, og det var... Folk som trodde de hadde fått kreft på legevakten midt på natten der. Skikkelig, skikkelig nedtrykte stemning, og det synes jeg du hører litt på plater. Det går ikke enda å være lei seg når du spiller så oppe som musikk. Stemningen er fin, da. Hadde ikke vært for Rune, så kunne dette blitt veldig ille. Rune har gjort jækla mye fin sosiale framstøt hele veien her i studio. Og han er jo denne bu på rommet også. Og veldig bra, altså. Snorker ikke. Ikke noen sånne kroppslyder noe sånt om natten eller noe sånt. Veldig rolig. Står han tidlig opp, og det passer meg bra, liksom. Sprek rett ned i helsestudio. Så det er et kjempeforbilde for alle sammen i bandet her, da. Jeg håpet jeg skulle bli ferdig etter første album. Andre album varte i over 2 år, begynte i Europa og sånn. Så nå ser det ut som det blir hele verden. Så det blir lenge til vi kommer oss ut av dette.
Ok, takk for meg. Vi har jo et bedre utgangspunkt enn vi noen ganger har hatt før. Med et apparat rundt som skal fungere. Et opplegg. Og et bedre blad enn vi har hatt før. Ikke at de andre dårlige av den grunnen, men... Bedre plater. Kompet er i form, det er viktig. Selv om Storesund er noe magasjau, så... så ikke det forløpig gått utover bassgangen. Så den er litt laus i bassgangen der, kanskje. Du vet, vibrasjoner, de setter jo i gang magen, altså tarmene begynner jo å på en måte vibrere her og sånne ting, så det kan gå til å sørme merket. Egentlig litt vondt i magen etter... Mer vondt i magen, mageproblemer etter å spille kontrabass. Ja, det var en gøy, oi! Herregud, det var falsk! Melle fine... Fine stemning i leiren. Vi har hatt... Hatt litt pause for hverandre, jeg tror kanskje det har gjort oss godt. Yes! Vokalen også først. Jeg kan ikke gjøre det nå. Og da gidder ikke jeg å synge. Det rockgrenser. Og det vil gjerne helse hjem. Og... Skjønner du veldig godt, Jørgen, at jeg skjønner du sint og alt det. Da gidder ikke jeg mer. Da gjør jeg meg det. Helge, ta av og. Ja. Kløkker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 ø
godt gjort det, altså. Noen grunn til å sitte her, eller? Alt var positivt, ja. Men han negativ også, det bare han ikke for kamera, foran kamera. Det alltid positivt. Veldig negativ, hockey. Når ikke de filmer, Øyvind, da han jævlig negativ. Hatt litt mer gass da, men... Nei, men det ikke noe, for jeg kommer der... Aaaaaaah! Så det plass til det. Ja. Sexy, så med en gang Jørgen tenner på det, så bare, åh, der! Det var noe sånn, det var noe galt med det. Jeg tuner, altså. Ja, jeg vet ikke hva du mener. Takk for det. Hvis borten min blir stil, da gjør jeg et godt tek. Der! Da kjenner han det. Der, ja! Shalalalala.
Denne gangen det virkelig veldig mye sånn, det rock, det alternativ rock I bånd, og så veldig klare sigøynermelodier oppå det. For denne gangen har jeg lyst til å ta det skikkelig ut og få sånn autentiske folk til å gjøre det, som har flyttet inn sånn folk fra Bulgaria, som sigøynere. Perfekt. Det jo han Stian Karstensen som vår Østblokk-kontakt. Han jo professor omtrent i sånn bulgarsk folkemusikk. Der det sånn at alle, i kulturen der det sånn at alle der nede kan omtrent spille instrument og blåse instrument og sånn. Må hente han på flyplassen med sånn skilt. Så det Philip Simeonov. Så vi tippte vi kom til å Vi håpte og tippte at vi kom til å kjenne en sjokk henne når han kom ut porten der av de 100 folk som kom ut. Og det gjorde vi jo også, han kom liksom daffende ut med en bag som han tog på. Så. Litt sånn kul, det så ut som Al Pacino litt igjen. Så, litt sånn mørk og gulltånd. Så han var akkurat som vi hadde håpet. 50 år eller noe. Bra det. Ekte var liksom. Han kan jo ikke et ord engelsk, og ikke et ord norsk eller ingenting annet, bare bulgarsk. Så det går ikke an å si noen ting til han.
Hallo? Earth to Philip. Whitney Houston, we have a problem again. Whitney Houston. Whitney Houston, you have a drug problem, yeah. No sound. No? Yeah. Yeah? Huh? Bare musikk. Tøffe musikk. Vi kommer fra verden der band prøver å lage det de selv synes fett, og det går alt siste løgne retninger. Så sånn sett så vi ikke så originale i forhold til det vi vant med, men i forhold til det som folk hører på radio, så vi originale. For dette, det kommer jo fra fabrikken da. Du er helt fritt til å gjøre akkurat det vi vil. Nå sitter vi her og koker på liksom KGB og Maestro og Dieter Meiers institusjon, sangene der, liksom, hvordan vi skal få de bra. Og om et halvt år så kommer vi til å stå og svette og koke som faen på Rockefeller og andre plasser i Europa med de sangene sammen, live. Det er jo sinnssykt kick, altså. Du vet liksom, vi har det liksom i lag, og vi har liksom det til felles at vi skal, det er vi som skal stå og framføre dette for folk, og vi vet at det fungerer. Men det er liksom ikke noe spørsmål igjen, men det fungerer så sinnssykt godt da. Og det er veldig kult det samholdet som vi har med bandet, og den der interne forståelsen av musikken og hva som er intensjonen bak hver et parti, hver sang, sånn detaljting. Det der er veldig bra når alt sitter sånn. Tusen detaljer i framføringen live også. Så egentlig, der får du jo selvfølgelig den der responsen på publikum. Det er vi jo litt bortskjemt i tillegg, for vi får så sinnssykt god respons. Folk reagerer så voldsomt på musikken. Det er ikke bare sånn ferdig med en sang, så ja. Det er jo, de skriker ut alt de kan etter du er ferdig med den siste tone, fordi det bare blåse ut i hysteri, og hvor sinnssykt happy de er for å ha hørt den. Men det tror jeg, for vi gjør så sinnssykt mye energi av scenen. Og svetten renner jo på alle sammen, og det er full innsats. Knallhardt arbeid og springing og slåing på oljefat, og springing og hopping og diving, og full energi. Og når du da stopper, så får publikum det samme, sånn der. De vil liksom gi tilbake, føler jeg, det som de nettopp så at vi ga. Føler ofte det der, og det er sinnssykt kick, den, og det er liksom det, de forskjellige fasene. Kick i forskjellige fasene. Du ser på det jeg har skapt, og teller på liv som har gått tapt. Du ser at det som forlogier var tapt. Jeg ser det være blitt skakt, men 10 år har vært snill mot mitt håndtrykk.